Left 4 Dead 2. Fanken, altså. Vi var jo der. Vi var det. Skal vi se, nå er det. Nei, hva fanken. Vi kjører på. Det var bråstopp igjen, det var inne i træret her og alt. Greit. Det gikk fra jævlig til ille med en gang. Ja, det var liksom den klinga, det var det god natt. Opp og Adam. Opp og Adam. Venninne. Hvor sitter han nå? Sitter jeg inne i busken da, eller? Det er som det er vesentlig enklere å unngå enn nå. Ja, det er bra. Den begynte å mure litt bak der, hørte jeg? Ja. Ja da. Du, hvordan klarte de? Så vi klarte jo. Gratulerer, Zoe. Premien for største kronen. Her. Ja. Der forsvant hun. Det er ikke bra ut, Bill. Nei, det ser ikke bra ut for han. Hvilken side kommer de fra? Jeg står litt i bakgrunnen mens dere evaluerer. Jeg ser ikke. Bill sto liksom litt sånn her at hvis jeg skulle skyte i den retningen så treffer jeg han. Jeg løp running for it. En traktor foran her, og så ut sånn. Oi, shit. Hvem kommer? Her er det et eller annet. Et gjære. Nei, det er ikke noe på denne siden av traktoren, ser du sånn. Ja, nå sitter vi i skitten, altså. Ja, jeg står fast inne her. Jeg vet ikke hvor jeg skulle løpe. Og der. Ja, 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 ja. Ja, det var... Ja, det er skrekkfilm, altså. Rett i kommaisåk her, nå så høyt at ikke du ser noen ting. Ja, jeg visste ikke hvor jeg skulle løpe en gang. Jeg tenkte vi kanskje skulle prøve å vente ut den der første horden. Eller kommer den ved progress bare? Jeg tror nok det er progress, spar inn. Ja. Oi, traf et eller annet. Nei, bensinkanen er borte. Ja, var det langt ned? Ja. Ja,
Det var... Det er nytt for deg, Bill. De kom heldigvis på taket opp denne vognen, så jeg kom meg inn i vognen. Skal vi se. Sitter det her nå? Hvordan fikk han din? Han får det til, altså. Ok, vi har vært her før. Vi vet hva som skjer. Det er ikke noe å lure på. Vi har vært her et par ganger nå. Mother... Zoe tråkka i gøra. Jeg vet ikke helt hvordan vi skal containe dette greiene her. Jeg vil ha to kanner. Jeg legger en kanne ned her. Skyter vi når vi har kommet til å dekke herfra. Og dekker ryggen, og så får vi løpe mot den trappen, og det var dit vi... Kommer jeg sånn. Skjønner du? Oi! Nei! Og inn i flammene! Hva? Hva? Hva skjedde? Kommer det i neste episode? Hva var det? Jeg skjønte at jeg ble dratt inn og løp bil og sov i etter. Prøvde jo å få skudd på den, ikke sant? Jeg kom litt for nær. Ja, du... Nei, han sto inne i flammene, så jeg tror han brant opp, så jeg liksom bare lå der. Dette her viste seg å være en nøtt. Kan man det gjerne? Der, ja. Kommer det en gjeng bak oss hvert øyeblikk, ikke rundt her, ja. Nå tenker jeg. Der ja. Det var kontroll. Hør han brrrr. Takk, takk. Nice one. Nei. Gjett hvem? Ja da. Hvor er den? Litt fire på han. Ja, det var jo pent utført. Vi begynner jo å... Jeg skal ikke si noe mer. Nei, vi flaksa på denne. Nei, faen, traff jeg deg og ikke han? Eller... I bensinkanen på han som er togene. Gjør du det? Tror jeg. Synes du så på den trappen? Ja da. Vi made it, ja.
Det har gått ennå. Jeg trodde vi skulle komme en sånn gjeng igjen, men vi har kanskje gått enden. Oi! Ja, det var kort reise. Folk drepte et par av dem, da kan vi jo... Løpe, løpe, og der er den jævla kråken igjen. Jeg står ved traktoren. Hvor er det du løper henne? Her, ja. Her, her. Her er det, ser du et eller annet? Her, ja. Her, ja, hus og greier, de er ute her. Fy faen, de er ute her. Her, ja, hus. Into the farmhouse. Evacuation outpost. Oi, radio, våpen, medpacks. All is good. Det kan du si. Hvor kommer de igjen? Heal opp. Det er flere medpacks her. Greit, er det noe sånn kasteting her da? Har vi en pipe? Dette blir jo eventen, altså. Ja, det er nok det da. Er det er explosive ammo her oppe. Det er piller, ordentlige piller. Det er en... Sorry, jeg tror jeg har funnet den. Ja, det er pipe. Pipe i rommet venstre der. Ja, take this. Faen spill, da tok du pillen. Skal vi starte eventen bare? Men hvor skal vi fendre dem off? Har vi kontroll på omgivelsene våre? Jeg vet ikke om vi har det her. Liksom i rommet så har vi i hvert fall litt containment, eller... Det er mye vinduer i alle plasser her. Og dører. Se hva som... Her oppe er det molotovs og piller. Hvordan er det å forsvare der oppe? Det er ikke noe ammo. Nei. Da vet vi i hvert fall det, at det er det her oppe. Molos ja. Og noen piller. Men de tok pillene og... Ja, fuck de idiotene, altså. Tok pillene og pisset på molon, den er grei. Et skur her borte også. Hvis du finner mer piller nå, så tror jeg ikke de klarer å... Der var det to pipes og en motorsag i det rommet der. Eller i det skuret. Vi får prøve her inne, inntil vi dukker opp en tank eller noe sånt, får vi se. Ja, da må vi ut i åpent, hvertfall. Forleder et extraction team, ja. Det er bra. Ja. Og military. Military evac. Pending. LC, military evac. Vi er ready. Der ja. Der var gang. Lyden vi ikke ville ha. Veggen for huset ramlet ned. Og der kom jockeyen og ga meg tre kakk, så det var min HP.
Vilken vägg? Jag missade en vägg. Du skal heal igjen, og ta medtaken. Ja, gjør det nå. Healing, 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 healing. Ja, den veggen, ja. Det var godt vi ikke sto i dette rommet, da. En charger som løper i en eller annen vegg, hørtes ut som. Nei, jeg smoka. Brutt av et eller annet. Oi, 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 jeg hører tank. Har vi noe som brenner? Nei. Jeg er på låven nå. Ja, det var det. Jeg ser, han står opp på huset, faktisk. Nå kommer de gjennom hus. Der er han. Til venstre var han i sted. Piffa! Kommer han vel opp her borte nå? Ta pillene hvis du... Nei, sprøyta de. Ble støkk. Du gjør ikke meg nå. Not bad. Klarer går det an til å gå ned her, da? Oi, en ny sånn igjen, ja. Inn i huset. Noen har ommøblert. Boomeren utenfor. Ja, de tok den. Jeg hiler meg opp i høren. Hvor er de to? Det er i rommet sammen med deg. Oi, han ble tatt av. Bare lite pusterom. Det var ikke stort. Nei. Vindu bak deg. Nå han får det. Ja. Hva er det trangt der, Anne? Alt vi rekker. Åh, takk for denne episoden. Ja. Ses i neste. Ja.